Hei, jeg heter Steffen, og i dag skal jeg snakke om På vei grammatikk, kapittel 6, og temaet er adjektiv. På slutten av videoen vil jeg også si et par ting om hvis du har spørsmål, trenger å øve eller vil ha hjelp, men det kommer på slutten. Så først, adjektiv. Hva er adjektiv? Det er ord som beskriver substantiv, og det kan være farge, størrelse eller egenskaper. Og substantiv kan være ubestemt og bestemt i entall og flertall, og vi har et konsept som heter kongruens, og det er at formen til substantiv og adjektiv må passe. Hvis du ikke kjenner formen til substantiv veldig godt, så kan du sjekke en av de tidligere videoene, hvor jeg snakker litt mer om dette. Formene til adjektiv kan deles opp i hannkjønn, hunnkjønn, intetkjønn og flertall. Det er også en bestemt form, men det kommer i et senere kapittel. Men vi skal se litt på det når vi snakker om liten, som er et adjektiv. Så, formene. Gul er en farge. Hannkjønn og hunnkjønn er bare gul. Og det er veldig typisk at hannkjønn og hunnkjønn har samme form. Intetkjønn har typisk en T, gult, mens flertall får en E, gule. Samme med hvit. Hannkjønn, hunnkjønn er det samme, hvit. Intetkjønn får en T, hvitt, og flertall har en E, hvite. Samme med stor, stort, store. Det er veldig typisk for de fleste adjektiv. Du bare putter en ekstra T for intetkjønn, og du har en E for flertall. Men det er ikke det samme for alle. Så vi skal se på noen sånne generelle småting, som ny. Ny, det er det samme for hannkjønn og hunnkjønn, men i intetkjønn har vi ikke en T, vi har to. Og flertall er det samme som før, vi har bare en E. Samme med svart. Den er spesiell. Vi har samme i hannkjønn, hunnkjønn og intetkjønn, så vi har ingen ekstra T, ikke 1, ikke 2, 0. Men flertall svarte er det samme. Grunnen til at det skjer slik er fordi i intetkjønn skal vi ha to konsonanter på slutten av ordet, og en av dem skal være en T, kan du si. Så med gul, vi har en konsonant, så vi putter på en T. Gult. Hvit, vi har en konsonant, det er en T, derfor putter vi en ekstra. Samme med stor. Og med ny, så har vi ingen konsonanter, og det er derfor vi putter to på nytt. Med svart, da har vi allerede to konsonanter, en av dem er en T, og vi trenger ikke en ekstra, så svart er bare det samme. Det er også noen andre som er spesielle, som adjektiv med SK. Det er typisk for nasjonaliteter og språk, som norsk, engelsk, svensk, dansk, spansk. Disse får ikke en T i intetkjønn, vanligvis. Men du kan se at de har E i flertall. Og så har vi et spesielt adjektiv, liten, fordi de aller fleste adjektiv har tre former, som gul, gult, gule, eller hvit, hvitt, hvite, eller to former som svart, svarte, norsk, norske. Men liten har 5, for det har en form for alle former. Og her har jeg inkludert den bestemte bare for å vise alle. Så vi har hannkjønn, liten, hunnkjønn, lita, intetkjønn, lite, bestemt, lille og flertall, små. Det er liten som har alle disse 5 formene, og derfor er det viktig å lære det godt. Og jeg liker å bruke liten for å illustrere adjektiv, siden det er lett å vise forskjellen mellom formene, siden alle er unike. Så vi kan ta noen eksempler. Vi har en liten gutt, hannkjønn.
ei lita jente, hunnkjønn, et lite hus, intetkjønn, den lille gutten, det er en bestemt form, men igjen det kommer mer om dette i et annet kapittel. De små guttene, det er flertall. Men de små guttene er flertall og bestemt. En ting som kan være vanskelig noen ganger er å velge hvilket adjektiv vi skal bruke. Skal vi bruke kjønn? Skal vi bruke flertall eller bestemt? Hva om det er flertall og bestemt? Hvilken er mest viktig? Og de prioriteres slik. Flertall kommer før alt annet. Så hvis et ord er bestemt og flertall, så ignorerer vi at det er bestemt og bruker flertallsformen. Små. Hvis det ikke er flertall, da må vi bare se om det er bestemt eller ikke. Og hvis det er bestemt, bruker vi den bestemte formen. Hvis det ikke er bestemt, da bruker vi kjønn. Hannkjønn, hunnkjønn eller intetkjønn. Men vi har også en ting som heter predikat, og det er når adjektiv kommer etter substantiv. Det er ikke bare det, men det er typisk. Og i denne konfigurasjonen, kan du si, da har vi gutten er liten, gutten er bestemt, men vi bruker kjønn. Jenta er lita, samme ting, bestemt, men vi bruker kjønn. Huset, samme ting, guttene er små, det er bestemt og flertall, men vi bruker flertallsformen. Det er fordi når adjektiv kommer etter substantiv, da ignorerer vi den bestemte formen, og vi bruker bare flertall eller kjønn. Og det er alt. Hvis du har noen spørsmål, kan du skrive en kommentar under videoen, eller sende en e-post til kontakt@lærnorsk.no. Hvis du trenger å øve, jobbe litt med adjektiv, gjøre noen oppgaver, så kan du gjøre oppgaver vi har laget på nettsiden vår. Hvis du trenger mer hjelp, tilbyr vi privatundervisning, hvor du har klasser med meg, og du kan finne informasjon om øving og privatundervisning i en kommentar under videoen eller i beskrivelsen. Så, lykke til med norsk, og ha det bra!